Han har jo lagt seg et eget rom med alle ansiktene til, til alle offrene. Og prøvde å lage et system. Han prøver nok å bare forstå hva var det som skjedde, hva kunne han ha gjort annerledes. Så han prøver bare å gjøre det veldig fysisk. Så jeg og Julia og Sondre, vi bor i Oslo. Jeg jobber på Oslo Plaza. Trives godt der. Julia har begynt å danse ballett, og Sondre er stor og studerer. Så det går egentlig veldig fint med familien, bortsett fra da Christian. Han har blitt boende i Geiranger. Christian Eikjord har det ikke så veldig bra med seg selv. Og det er grunnen til at han da også har blitt igjen her i Geiranger, mens resten av familien har flyttet til Oslo. Så begynner filmen i det han da får besøk av sin lille datter, som vi også husker fra første film, Julia, som kommer på ferie her og skal besøke sin far. Godt å se deg. Det er noe som han må i hvert fall sjekke ut. Det ligger i hans natur. Familien hans bor i Oslo, som er trua. Og han drar bort dit og begynner vel å grave litt. Så han sier, la oss komme oss til helvete vekk fra denne byen her, fordi det kommer til å eksplodere.